Da skal jeg synge først en salme til Ragnar Vigdal. Da er jeg nesten for programforpliktet til å gjøre. Jeg har hatt en elev i dette året, og hun stiller i dag på smørbokleiken med samme salme. Og vi har øvd i gang, da. Så nå er det min tur først, og så får vi se hva jeg skal ha. Hun kan da utenatt. Salmen heter Jesus gjør meg stille, stille. Jesus gjør meg stille, stille. La meg hvile ved ditt bryst. For der, den er så sognsk som går an å synge på DL. Så vent bare. Den første da. Jeg har 100 stykke fe fram på Maristova jeg skal leie med en til å jage deg heim. Jeg skal leie med to til å molke med. Du den beste i mitt bo, molka kameren to. Du den beste i mitt liv, molka kameren tre. Rjomma grøten, vauda og kasta gryta av deg krav. Legg stod og sier i at paus, hoke husbonden for sjau. Rjomma grøten, tau, tau. Åh, pepan, pau, rau, han gul og han blau. Han leta med brissel, men det gaur tau. Nå kjem ho jo brud, pau, gåpna lese, pau, gåpna.
bra og kodler du.